den tøyne over hovedet hele vår god, for å søke etter noen som vil lyde hans ord, som har lagt ned alt sitt eget, som vil offre sine liv, som vil følge Jesus Kristus, som vil vandre i hans ord. Er jeg en av dere, og jeg ber deg, la meg få være din venn. Og jeg innrør, Jesus Kristus, er jeg en av dere, og jeg ber deg, la meg få være din venn. Herren ønsker å få tenne Herren min hørde, led han meg på rettferdighetens vei, eller jeg på ville veier, følge Gud eller følge mennesker. La Herren ransake ditt hjerte og mitt hjerte. La all sløvhet og likegyldighet i forhold til Gud og i forhold til våre medmennesker få brenne opp. La oss bære fram våre legemer som et levende og velbehagelig offer for Gud. Det skal være vår åndelige gudstjeneste, skriver Paulus i Romerbrevet. Er du rede til å gi virkelig ditt liv, din kropp, din sjel, din ånd, dine penger, din fremtid, din tid, din hengivenhet, gi det helt til Gud og til de mennesker som han kaller deg til å omgås med og betjene? Vi vil finne det.